Historien om Paulus en sammensatt historie. Han var forfølger av de kristne menighetene, men ble senere en kjent misjonær. Paulus dukker først opp i historien om hvordan Stefanus ble steinet. Vi hører med han som både Paulus og Saulus. Paulus dro til Damaskus for å arrestere kristne, men på veien fikk han en åpenbaring fra en engel. Han ble blind og fikk beskjed om å dra til den kristne Anasias. Han fikk synet tilbake og ble omvendt til den kristne tro. Paulusbrevene er en rekke brev fra Det nye testamentet. Det finnes 13 brev knyttet til han, men alle disse er trolig ikke skrevet av Paulus. Brevene er skrevet til menigheten han grunnla for å opprettholde kontakten med dem. Han vil også veilede dem til å lære om hvordan de skulle leve i den kristne forsakelse og tro. Vi deler gjerne brevene inn i 5 grupperinger, som sett på bildet. Den første kategorien er hovedbrev. De er skrevet om grunnleggende og sentrale temaer i kristendommen, og er også noen av de lengste brevene. Navnet deres kommer fra stedet der menigheten oppholdt seg. Kategori 2 er kalt fangenskapsbrev, fordi de 3 kommer frem i selve brevet at Paulus på den tiden han skrev det, var i fengsel. Den tredje kategorien er om brevene til tessalonikerne, og den kategorien har fått navnet sitt etter at disse brevene er de eldste. Den fjerde kategorien er skrevet til pastoralene, som er et synonym til ordet lederne. Den femte kategorien inneholder bare ett brev. Det ene brevet Paulus skrev som et privat brev. Brevene til Paulus er skrevet slik som et brev er skrevet i en spesifikk brevsjanger. De starter gjerne med en inngangshilsen, der de starter med å introdusere avsender til brevet. I Paulus i tilfelle skrev han det ene romerbrevet, og der introduserer han seg slik som dette. Paulus, Kristi Jesu tjener, hilser dere. Jeg, som er kalt til apostel og utvalgt til å forkynne Guds evangelium. Det neste som kommer er et takkeavsnitt. I dette avsnittet viser Paulus beundring og glede overfor menighetene han har grunnlagt. Etter det følger han opp med en formaning. Å formane betyr oppfordre til noe sterkt. Her kommer Paulus med lærdom og veiledning til hvordan de skal leve i den kristne tro. Dette er så sterkt også hos kristne i dag. Han avslutter brevene ved å sende en hilsen til dem. Så velsigner han mottakerne av brevene med apostelhilsene. Romerbrevet var til menigheten i Roma. Paulus hadde aldri vært der. Han introduserer seg slik med autoritet som vi hørte inngangshilsenen i sted. Som et sendebud fra Gud, budskapet kommer derfra fra Gud, ikke fra han selv. Romerbrevet regnes med et hovedbrev. Det viktigste brevet, Paulus noen gang skrev, for det tar for seg et forhold til de grunnleggende verdiene, som det ikke finnes i noe annet brev. Brevet gir ikke en helhetlig oversikt, fordi brevet var tiltenkt utfordringene til menigheten i Roma, ikke utfordringene til kristne generelt. Paulus ble senere døpt og forkynnet evangeliet og dannet nye menigheter. Det siste som blir fortalt var at han satt i fangenskap i Roma. Han ble nok henrettet av kristendomsforfølgelsen til keiser Nero, men dette er ikke nevnt i Bibelen. Det som blir sett på som det viktigste er at han omvendte ikke-jøder, og det beviste at kristendommen ikke var en jødisk sekt, men en ny tro. Ikke en spesiell tolkning av jødedommen. Kristendommen er en selvstendig religion og en verdensomspennende tro.